Ok, 900 meter igjen, og Cavendish er i gang med spurten. Cavendish. Han tar det. Cavendish. Håper jeg da, hvis ikke jeg feirer litt for tidlig. Tony Martin kommer på siden der. Cavendish er sikker på spurten der. Tony Martin får en tredje eller fjerde plass. Cavendish første plass. Tony Martin fjerde plass. Rasmussen femte plass. Jeg fikk åttende plass, niende plass og tiende plass. Jeg skal så lett ha repetisjonen av rittene. Så det eide spurten, eller da? Det er kanskje ikke så vanskelig å male Cavendish. Cavendish. Han er jo selveste stjerna. Så han har skrevet bare nikk og kose.